Vi er i gang med podcasten Momarken sitt løp. Kjapp ut av fire, hold deg med. Det er også to prinsess Rytum. Lenger ut fem, Crazy Canton. Alle pleier for nummer tre, Isabellas Fairytale. Fjerde stelve, Fighting Hall. Femte er åtte, Chattanooga. Deretter sju, Super Bob Doll, Mr. Knox. Vil deretter ti, Support Dixie. Gjennom den første svingen med Ole Gopp i føringen, fire Holiday Man. Fem Crazy Canton ned i ryggen. Deretter har vi nummer to Princess Rhythm, som bak selve Fighting Hall, som bak seg har at Chattanooga utenfor den tolv Mr. Knoxville. Så ti Support Dixie, selve Fighting Hall er på vei fram. Første fem, de settes til 21 blank. Galoppledd for to Princess Rhythm. 11 Fighting Hall trykker fire Holiday Man, så galopperer 11 Fighting Hall. Da har vi fire Holiday Man, fortsatt i føringen. Fem Crazy Canto, nærmest tredje startal Mr. Knoxville, deretter åtte Chattanooga. Utenfor den nummer 10, Support Dixie, deretter 13 Milika, som akser 7 Super Bob. Deretter så har vi 11 Fighting Hall ned igjen, så to Princess Rhythm. 1200 meter jente mål, så hadde vekk med fire Holiday Man, en dipping. 12 Mr. Knoxville utvendig, det handler om favoriten. Nærmer oss de første 1000 som fire Holiday Man, åttende retter 21 blank. Rundt igjen har folkens Momarken sitt løp 2013. Vi har fire Holiday Man, 12 Mr. Knoxville, bak disse fem Crazy Canto, utenfor den nummer 10, Support Dixie, tredje utvendig 13 Milika. Innenfor den 8, Chattanooga, deretter 7, Super Bob, deretter så har vi 11 Fighting Hall, deretter så har vi nummer 2, Princess Rhythm, og nummer 14, Theodor Bersk, stykket ned til 3, Isabellas Fairytale. Ut mot den siste lange siden så er 7 Super Bob by frem. Vi har 4 Holiday Man, 12 Mr. Knoxville, deretter 5 Crazy Canto. Innvendig så til Chattanooga, deretter 10 Support Dixie, vi har spørsmålet 7 Super Bob, deretter 13 Milika. Deretter så har vi også nummer 11 Fighting Hall. 4 Holiday Man er fremme, 12 Mr. Knoxville, utvendig 10 Support Dixie, Mian, utvendig deretter 7 Super Bob. Galopperer 7 Super Bob, 500 fremhold, 500 meter nå etter 19. 4 Holiday Man, 12 Mr. Knoxville, deretter 5 Crazy Canto, utenfor den 10 Support Dixie, stikker ned til leveranføres av 8 Chattanooga. Det er ut i oppløp med 4 Holiday Man, først 12 Mr. Knoxville, utvendig 5 Crazy Canto, lett litt åpning 10 Support Dixie, Amin, deretter stikker ned til resten. 4 Holiday Man, under press av 12 Mr. Knoxville, 5 Crazy Canto, har åpning ut i banen også 10 Support Dixie. Det er 12 Mr. Knoxville med et grep, det går litt på summeben, 5 Crazy Canto nærmer seg litt, 12 Mr. Knoxville, 5 Crazy Canto, deretter så har vi som tredje 4 Holiday Man, det blir seier. Endelig for 12 Mr. Knoxville, som vinner frem 5 Crazy Canto, tredje 10 Support Dixie.